Juli, det er for veldig mange tida før jakta. Men for meg så er det ensbetydende med jakt i Danmark, og da spesielt bukkjakt med bue. Den danske bukkjakta, den starter 16. mai, og så holder den på til 15. juli. Jeg er veldig ofte nede de siste dagene av jakta, så frem til 15. juli. Og for meg så handler det om godt vennskap og mange spennende opplevelser nær på naturen. Årets tur den ble veldig spennende, og jeg gleder meg veldig til å dele denne videoen med dere. Så sett dere tilbake og kos dere. Her skal jeg forsøke å gjengi opplevelsen min så godt som jeg kan. Den første morgenen startet jeg i et tårn som jeg er veldig glad i. Og det tok ikke lange tida før et rådyr, som lenge var antatt å være geit, kom fram. Jeg fikk en snikende mistanke om at det her kanskje ikke var geit allikevel. Og hvis det var en bukk, så vil det være en vanvittig fin avskytningsbukk. For det her er jo ikke normale gener da. At de skal være uten gevir og voksne i størrelse. Og dette her er jo juli, så det er jo ikke et kje. Så nå handler det om å finne ut 100% sikkert om det er en bukk. For klart, fin avskytningsbukk, men det er jo forferdelig pinlig å skyte ei geit i bukkjakta. Etter en stunds glaning med kikkerten på veldig kort avstand, så følte jeg ikke lenger det var noen som helst tvil. Dette var en bukk. Så nå var det jo bare det evige spørsmålet om man ville gi meg en skuddsjanse eller ikke. For det er ingen selvfølge når de er så nær som dette. Skuddet tok godt, og som vi ser, det er jo bare en liten spurt, og så er det hele over. Ja, folkens, så skjedde det. Første morgen. Dette er jo det danskene kaller en knollebukk. Veldig liten. Som dere så kom han ut av skauen her sånn, og så kom han inn rett veldig nære. Så var det egentlig bare å gjøre seg klar og få inn et skudd. Så det er veldig spennende økt, folkens. Jeg får trekke meg tilbake til gården og få bomma den da. Rett og slett.
Så det var første morgen. Turen fortsatte den, og mange flere spennende nærmøter med rådyr og annet vilt. Buejakt er en jaktform der en skal veldig nære viltet, og da er det veldig viktig å være kamuflert, spesielt ansiktet og hendene. Så dette her er mine rutiner da, litt kamomaling for å skjule de lyse punktene i ansiktet. Geita og tvillingene hos oss lever jo her veldig trygt, men det er jo så flott å sitte og se på dem. Jeg fikk se på dem veldig lenge, og helt inn på 12-15 meter. Her er det i hvert fall ikke noe tvil om at det er en bukk. Bukken kom mens jeg holdt på å skrive en melding, så det er vel trygt å si at jeg skvatt litt. Som vi ser, så er bukken litt nervøs her sånn. Kikker veldig rundt seg, bruker ørene, slår seg aldri helt til ro. I buejakt så gjør vi et poeng av at dyra skal være rolige, og at de skal i hvert fall ikke være obs på det før du skyter. Og vi vil unna at de skal stå greit også, så en kan få inn et godt skudd. Så utydelig hva som skjedde der. Jeg satt og skrev melding på telefonen. Kikket over kanten. Han var veldig nervøs. Jeg vet faktisk ikke om jeg fikk det på video. For han kom litt nærmere tårnet enn planlagt. Han sto litt spist. Jeg er ganske sikker på at han ligger. Det er en liten gaffelbukk. Dette dyret sto litt skråere enn jeg trodde det gjorde når jeg skjøt. Så det gjør at pila havner litt lengre bak, eller i hvert fall utgangsåret havner en del lengre bak enn jeg hadde tenkt. Men som vi ser, her er jo lungeblod, og vi vil nok også se at det skulle ikke ha så veldig mye å si. Ja, da har jo dyret, skal vi se, kommet ut av dette her. Tårnet, det er rett ned der. Og så er det sannsynligvis å kutte over kløpt grass. Så står det å vurdere her nå. Jeg har ikke gått langt, det er 30 meter fra tårnet. Etter å ha famlet litt mer enn vanlig med å finne bloddråper i det kortkløpte gresset,
Så bestemte jeg meg egentlig for at hvis jeg går noe videre nå, så forstyrrer jeg de andres jakt. Så jeg setter meg ned, slapper av litt, og så får jeg Bjarke som sitter på naboposten bortom en tur etterpå, og så leter vi etter bloddråper sammen. Men når jakta var over og Bjarke var på vei, så han komme mot meg, så kom jeg til å kaste et lite blikk over høyre skulder, og sannelig, der lå jo bukken. Sant nok i litt vegetasjon, men der var han. Skriv til de andre at den er funnet. Nei, la de lure. Nå, dyret kom ut. Der er tårnet der borte, sånn 35-40 meter. Kom dyret ut på kortgress her, og da fikk jeg litt problemer, så da kom Bjarke. Så skjedde så, Bjarke. Så fant vi en stendød bukk. Ja. Nei, når Bjarke kom gående ned her, så jeg bukken ligge rett her nede. Så her ligger det jo sannelig unektelig en bukk da. Ikke en veldig stor bukk, men en helt typisk Nyvrå Holtegård-bukk. Ja, det er jo de små tingene som gjør en jakttur minnerik, og denne episoden her kommer jeg nok ikke til å glemme med det første. Hadde jeg gått 2 meter til, så hadde jeg funnet bukken med en gang. Men det visste jeg ikke da, så vi fant han, og det viktigste er at bukken var ikke utsatt for unødige lidelser. Skuddet hadde gått gjennom det meste som var vitalt, og et par ting til. Vi fikk i grunnen se et ganske så typisk bueskudd på rådyr. Cirka 40 meters fluktavstand, og blodet fant jeg ut. Det at det var lite blod skyldtes rett og slett at levra hadde lagt seg foran utgangsåret. Så en del blod i starten og mindre blod mot slutten av sporet. Men ja, nå var det jo ikke blodet som gjorde at vi fant han til slutt da. Alle gode jaktturer har en slutt, og det gjelder også denne turen her sånn. Jeg hadde en fantastisk tur med gode venner. Jeg fikk fylt fryseren, og jeg fikk fylt godt på minnebanken. Jeg håper du synes det har vært spennende å følge med. Jeg har i hvert fall synes det har vært veldig artig å lage denne videoen. Om du vil se mer av dette, så pass på å abonnere på kanalen. Og trykk på like-knappen, så blir vi veldig glad. Takk for nå.